Stefano, bom og bom i flere av de andre treningskampene, så sa du i intervjuet i går at kanskje du skal vente serien når alvoret starter, men endelig så den satt her. Hvordan kjennes det å ha skåret det første målet for Rosenborg? Jätteskönt. Kul att få göra mål. Sen det viktigaste att laget vinner och att vi fortsätter bli bättre som lag och att vi förhoppningsvis är redo till seriestart snart. Beskriv situationen för det är väl en retur som kommer ut eller? Ja, det var väl en två returer och sen så blev det mål till slut så att det viktigaste är väl att det blir mål och så att vi vinner matchen. Så står du her på Lerkedal, første gang du har vært ute på matta, og du fikk prøve deg det som er 600 tilskuere som vi får lov til å ha i Norge enn så lenge. Hvordan var den opplevelsen? Ja, men 600 er jo bedre enn 0, så at det er jättekul og fantastisk at få spille innenfor litt publik, så får vi håpe at det blir mer snart. Men jätteskönt og jättekul å få spille på Lerkedal første matchen, så at det blir flere. Du snakket om det at for hver match som kommer så jobber man med relasjonene til de rundt deg. Hvordan føler du laget gjorde det i dag? Jeg kjenner at det blir bedre og bedre. I dag er det en solid innsats, en stark innsats der vi ja, egentlig kontrollerer matchen og vinner med 3-0. Så at, jeg tycker at det blir bedre og bedre og det er meningen at det skal bli bedre og bedre. Så at, forhåpentligvis så blir det enda bedre nu fremover.